heter Magnus Rifstad, og det her min promotion-video. Jeg startet på hockey som 9-åring. Som liten så har jeg alltid lyst til å være i aktivitet. Mitt kortsiktige mål er å komme inn på NTG. Mitt langsiktige mål er å spille NHL og vinne Stanley Cup. For å klare dette, så må jeg legge et bra grunnlag som jeg kan bygge opp på. Kroppsbeherskelse er også en viktig ting. Man må også ha et bra kosthold. Mine verdier å trene hardt hver eneste trening, samtidig som jeg motiverer mine lagkamerater. Å trene variert og ha det gøy samtidig også en av mine verdier. Motivasjonen min at man får fortere framgang for hvor mer man trener. Money, stay on my craft and stick around for those pounds, but I do that to pass the torch and put on for my town, trust me. Mine ferdigheter fart. Og kølleteknikk. Mitt forbilde Connor McDavid fordi han rask, og det han har fått til på så kort tid som en ung hockeyspiller bare helt utrolig. Jeg har også andre aktiviteter som jeg holder på med på fritiden når jeg har tid. Til mine støttespillere. Jar 08. Venner. Hockeytrenerne mine, Jan og Quinten. Og min familie. Takk for meg.